Her på Folketeatret så jobber de nå på spreng med å bli ferdig til i morgen, for da er det nemlig premiere på De tre musketerier. Så nå skal vi ta en liten smugtitt. Vi er tilbake her i foajeen på Folketeatret, og nå står jeg sammen med en av de to som står bak produksjonen av De tre musketerier, Karianne. Og hvorfor bør vi glede oss til denne forestillingen? Fordi det en forestilling som jeg tror veldig, veldig mange vil ha stor glede av. Det en forestilling med de mest kjente låtene, og det ekstremt morsomt. Det en veldig stor oppsetning, det ikke det? Veldig mange som med og bidrar til show. Det veldig mange. Det jo sånn på Folketeatret at det jo liksom den største teaterscenen i Norge. Og da kan du liksom ikke stå med to mann på scenen. Du må på en måte ha sånn 30-40 stykker. Da ser det flott ut. Ja, og du og din mann, som du driver, dere driver jo produksjonsselskapet Scenekvelder sammen. Hvordan det å jobbe sammen så tett og leve sammen? Ja, det mange som spør oss om det, fordi at det jo litt som i utgangspunktet noe man kanskje blir anbefalt å ikke gjøre. Men vi har liksom ikke noe alternativ. Vi jobber så godt sammen, og har det gøy på jobb, og like. Rent kunstnerisk sett, og så har jeg mine egenskaper som bra, og han har sine som bra, og sammen så blir det. Så lykkes vi på en måte, i hvert fall så langt. Så får vi se fremover da. Men det må vel bli litt uenigheter og sånn innimellom, eller? Helt klart. Ja. Og hva skjer da? Nei, altså jeg jo nordnorsk, og han bergenser. Så da går det jo. Fin mix. Altså, ja, fin mix. Altså, det blir jo krutt, vet du. Men det tar vi liksom ikke på kontoret eller på scenen. Vi veldig flinke til det. Så det klart at det er ikke noe enkelt å jobbe sammen, og spesielt opp mot premiere, hvor man skal jobbe hardt og stå på, og få alt til å fungere, så da går det en kule varmt. Det skal jeg bare innrømme. Ja, for det kan jo ikke være så enkelt det å skulle, for dere gjør dette her privat, gjør ikke dette her, altså økonomien. Å skaffe økonomi til en produksjon som dette her, det enkelt, vil du si? Nei, på ingen måte. Så det at selv om det fantastisk at vi nå i ferd med å nærme oss premiere, og vi har med oss de beste skuespillerne, og ikke minst den beste regissøren, så er det klart at det ligger liksom som en liten klump i magen, at den eneste kontrakten vi har på en måte er at publikum skal være fornøyd med det vi gjør. Og det de som bestemmer, og det jo noe sånn rettferdig i det også da. Det de som bestemmer hvorvidt de produksjonene vi gjør blir en suksess. For det de som skal komme og se forestillingen og som skal ha lyst til det. Og det vår plikt da, når vi går i gang med noe så stort som dette her, å lage noe som de vil se. Og gjøre det på best mulig måte. Hvordan tror du reaksjonene fra publikum vil bli på dette her? Altså nå har jeg sittet på disse prøvene her og ledd i 6 uker. Høyt lenge. Så hvis dette på en måte ikke slår an, så tenker jeg at da må jeg finne noe annet å gjøre, tror jeg. Fordi at jeg har altså så stor glede av Alexander Mørk Eidem og hans forestillinger. Og det jo derfor vi har satset på regissøren bak. Ja, regissøren bak. Fordi at dette en ny musikal i norsk sammenheng. Stor suksess på Stadsteateren i Stockholm. Men ikke gitt at det blir en stor suksess i Norge, så det er jo en kjempesatsing fra vår side. Men De tre musketerer representerer litt det Scenekvelder ønsker å stå for. Et høyt kunstnerisk innhold med de beste utøverne på scenen, og et innhold som publikum kommer til å bli glad i. Ja. Ikke minst, ja, som du sier, godt innhold, altså det beste fra 80- og 90-tallet av låter, stemmer ikke det? Så når vi tilbake, så skal jeg ha en liten utfordring til Karianne her. Føler deg alene selv om du med andre. De sier en forholde, men ingen ser deg falle. Du tenker ingen skjønner hvordan du egentlig har det. De sier vi like, men det bare inni. Spring Up et nyskrevet norsk musikkteater. Her møter vi to rivaliserende ungdomsgjenger, og i et uheldig øyeblikk blir ei jente knivstukket. Whenever you watch a Disney animated film, the mom gets whacked in the first 5 minutes. That began with Bambi, and it ends with right through Lilo and Stitch and Wall-E or whatever current fucking Disney film is out. Wall-E's mom isn't even in the fucking film. She's killed before the film even starts, and she's a robot. That's how fucking evil they are. Onsdag kommer amerikanske Rick Hall til Jessheim.
Han kjent for å være ganske så sur, men også veldig morsom. Og jeg adoptert. Ja, det du. Og jeg ikke redd for maur en gang. Nei, det du ikke. Ninni blitt oversett så mye at hun blitt usynlig. Etter å ha vokst opp uten kjærlighet og varme, flytter hun inn hos Mumifamilien. Og da kommer hun gradvis til syne igjen. Og innerst i dalen der, ser dere huset som jeg har bygget helt selv. Da vi tilbake her på Folketeatret, og nå har jeg en liten utfordring til Karianne. For De tre musketerer, det handler jo om altså det beste fra 80- og 90-tallet av hits, ikke sant? Så nå skal vi se hvor mange hits fra 80- og 90-tallet som Karianne klarer å ta. Og jeg lover, jeg skal følge med. Jeg skal synge litt, jeg også. Ja. Okay. Because we are living in a material world. I'm in a material girl. No, it's okay, neste låt. Relax, don't do it. Where you wanna go, do it. Også, I'm coming out. I want the world to know. Gotta let it show. Veldig bra, det var tre. Veldig bra, ok. I wanna rock! Og så har vi da It's a crazy, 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 crazy night! Og så er det We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. Okay. Det er gøy, altså. Veldig gøy, ja. Veldig gøy. Aha, så har vi aha. Vi har mer Europe. Hva har vi da? Carry, carry. Things they change. Og så har vi da Vi har 8 sanger eller noe sånt. Ja, vi klarer 10. For da har vi jo selvfølgelig også Det står helt stille for meg. Like a virgin touched for the very first time. Like a virgin. Og så har du selvfølgelig I want to love you. Pretty, pretty young thing. Da, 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 da. Michael Jackson, vi oppe i 10 da? Ja, da vi oppe i 10. Veldig bra! Ja, all enkelhet. Den utfordringen her tok du veldig bra, altså. Ja. Skrekkslagen. Ja, for du har jo bakgrunn som sanger, så dette er jo ditt felt. Jeg har det, men når man skal være sanger og utøve, så viser det seg at man må stå mange timer på øvingsrommet og øve og bli skikkelig god. Det gjorde jeg bare ikke. Så det er helt riktig at jeg ikke ble en utøvende sangerinne. Ja, veldig, veldig ydmyk Karianne her, vil jeg si. I morgen er det i hvert fall premiere på De tre musketerer. Så kom til Folketeatret.